Hei og velkommen til Line snakker med Monica Isakstun. For det det jeg gjør I denne episoden her. Forfatter Monica Isakstun, hun dramatiker og forfatter. Hun har skrevet både diktsamlinger, hun har skrevet romaner, hun har skrevet mange skuespill. Også, hun ble vel for alvor kjent for de fleste med Vær snill med dyrene som kom ut I 2016. I hvert fall da jeg fikk øynene opp for henne. Men før det så har hun også skrevet, jeg nevner Sånn borte, diktsamling. Avstand som en roman, Alltid nyheter som også en diktsamling. Om igjen som en roman, så hun skrev jo noen, skrev jo ganske mye før hun liksom tok litt av der da. Så har hun også, altså det jeg har funnet her, Anstendighet og verdighet, Se på meg når jeg snakker til deg, som et skuespill, boka som heter Rase, som vi snakker ganske mye om I denne podcasten her. Og den siste og veldig kjente boka, Mine venner, vel den kommet til 2021. Altså den skal jo da bli teater nå på Riksteatret, og den skal også bli film. Altså jeg vet I hvert fall at Tuva Novodny og Pia Kjelte har kjøpt rettighetene til manuset, til å lage film av det. Så dette en som holder på, og hun er voldsomt... Altså jeg har lyst til å vise dere, for dere som ikke har lest henne, så har jeg tenkte jeg kanskje jeg skulle lese et lite utdrag fra mine venner, sånn at dere kan få en liten innblikk I hvordan hun skriver. Jeg stor fan. Synes hun har en stemme som taler til meg noe så voldsomt. Så her kommer da altså et lite utdrag fra mine venner. En som vil være en øy. Beklager at jeg snakker med mat I munnen. Men denne puddingen eller mosen eller sorbeten eller hva den heter. Samme hva jeg kaller den retten så blir det sikkert feil. Og hvis jeg hadde lært meg navnet hadde jeg garantert uttalt det på en måte som fikk dere til å himle med øynene eller le. For samme hva du prøver på så det ikke godt nok. Og samme hva du sier så finnes det en bedre måte å si det på. Og samme hva du gjør, så kan det bli misoppfattet. Og samme hva du velger, så velger du bort noe annet. Og samme venn vennen din du vedlikeholder, så det noen andre du ikke vedlikeholder. Og samme hvor mye fint du sier til noen, så det ikke nok. Og samme hvor mye du liker en person, så det ikke sikkert den personen liker deg like mye tilbake. Og hvis alle som kjenner deg, alle du noen gang har kalt venn, plutselig befinner seg I ett og samme rom, da må du forstå at folk begynner å snakke sammen. Du begriper vel det? Jeg begriper jo det selv. Jeg vet hvordan mekanismene fungerer. Jeg får lengst innsett at når jeg sitter sammen med to eller flere venner ved et bord eller I en park eller stue eller et fly eller hvor pokker vi sitter, og så reiser en av de andre seg og går, og vi minimum to mennesker tilbake, da skal det jævlig mye til for at vi, de minimum to menneskene, ikke begynner å prate om den som nettopp gikk. For sånn folk. Og sånn jeg. For jeg folk. Jeg ikke mer avansert enn det. Men jeg ikke særlig hardhudet av meg heller. Så det å tenke på alt dette, og ha alt dette I hodet, her inne, det stresser meg. Så jeg tenkt at det kanskje mulig å kutte forbindelsene på en måte. Å være for meg selv. Å være en som ingen vet noe om. Bare forsvinne. Ikke dø, slapp av, jeg ikke der. Men forsvinne litt fra fellesskapet, kanskje ordene jeg leter etter. Leve hemmelig på en måte. Slippe å forholde meg kontinuerlig til andres blikk, eller følelser, eller stemmer når jeg går ut av rommet. Eller meninger, og folk. Folk har så mange meninger, og mange anelser, og følelser, og erfaringer, og kunnskap, og kjennskap. Og ja, samme hvor mye jeg skulle prøve å mene noe annet enn jeg gjorde I går, eller ta på meg noe annet enn jeg hatt på meg før, eller bevege meg på en annen måte enn jeg pleier, eller begynne å tro på noe jeg har sagt jeg ikke tror på, eller uttrykke meg annerledes enn jeg har gjort før, samme hva jeg gjør, så tror folk de kjenner meg. Så stopper de meg. Alle som vet alt.
Dette da altså min samtale med Monica Isakstuen. Jo, nei, altså, velkommen til meg, Monica Isakstuen. Altså, jeg har jo nå lest meg opp på diverse bøker. Du lurte litt på hva vi skal snakke om. Jeg var sånn, ja, nei, vi skal jo snakke om... altså, ja. Jeg leste et intervju, og dette også noe jeg har tenkt mye på, at du hos Skavlan og hos Lindmo, så får du veldig ofte, som kvinnelig forfatter, de spørsmålene som sånn, man skal sitte ut og brette ut om privatlivet sitt. Fordi man får jo de spørsmålene. Nå høres det som jeg veldig... Jeg har ikke vært på Lindmo, men jeg har... Så jeg har blitt, men det kan godt la det høres jo da ut som jeg ofte er der. Jeg har vært en gang på Skavlan, og det var etter at Vær snill med dyrene kom ut. Men jeg har sett gjennom en del Lindmo-opptak. Jeg har tenkt mye på det. Og da ser jeg... Jeg tror jeg så gjennom liksom hele fjorårets sesong. Og bet meg merke at jeg synes kvinner og menn behandles ganske forskjellig da, når man snakker om dem som kunstnere, eller altså, uansett egentlig hva det men det var vel først og fremst forfattere jeg så på. Ja. Og det var vel kanskje fordi jeg tenkte at ja, hvis jeg skulle havne der med mine venner, men så ble jeg jo aldri invitert. Så da måtte jeg... Ja, da var det vel at jeg... Ja, kanskje jeg skulle, jeg vet ikke, kanskje jeg var henlysten da, eller et eller annet. Ja. Nei, men det jo en tendens, så jeg synes det var, jeg sa vel det i et intervju, ja. Men dette jo ting som jeg også har vært ordentlig provosert av. Jeg husker jeg ble intervjuet for, jeg skulle gjøre Kristin Lavransdatter, så gjorde han, journalisten, et stort poeng ut av alderen min. For han syntes det var veldig, altså, han sa det ikke direkte, men han var kanskje, han var noen og 20 selv, ikke sant? Og så var han veldig opptatt av, nevnte flere ganger i intervjuet, 3-4 ganger, hvor gammel jeg var da. Og så skrev jeg, så fikk jeg lese gjennom, så skrev jeg en mail til han om, altså ville du spurt Mats Austdal som spiller Per Gynt, for det gjorde han samtidig på Gårdå, ville du gjort et poeng ut av alderen hans, han eldre enn meg liksom. Og så sendte jeg ved en sånn filmsnutt om, altså det her jo en stund siden, altså kanskje det liksom utdatert greie, men han, Kardashian, han som ble, som tok kjønnsoperasjon. Og så var det en veldig humoristisk, morsom talkshow-host som tok for seg at før han tok operasjonen så ble han stilt alle disse spørsmålene om sportsprestasjoner, og plutselig nå så var alt fokus, hadde klippet sammen masse morsomme klipp, som bare handlet om hvordan han så ut, og he looks so fabulous, og så var tagline til slutt var sånn, welcome to being a woman in America, ja. Som var helt, det var så bra. Ja. Fordi det jo noe med det, altså, jeg opplever også at det jeg blir stilt spørsmål om privatliv da, om barn, og om hvorvidt jeg savner datteren min, når jeg på en innspilling. Ja. Og jeg tenker, du ville aldri Han ville ikke kommet på det. Aksel Henne om det? Nei, altså jeg har jo selv veninner, altså jeg har ikke vært så mye ute og farta nå i det siste, men jeg har vært mye ute og farta før, og vært litt sånn, ja, vært en uke på en festival, eller vært en uke i Frankrike. Jo, senest nå i august så var jeg en uke borte fra barna mine, eller 5 arbeidsdager, eller. Men da runder man det ofte opp da, hvis man kvinne, og spør meg liksom, ja, det må jo være... Det må jo være vanskelig å være borte fra de. Og der kan jeg av og til bli litt sånn skuffet på vegne. Sånn, jeg skulle ønske at det var litt mer sånn søsterskap rundt oss, altså støtte hverandre, være aktive mødre. Da. Jeg tenker at jeg har masse hjemme med barna mine, men hvis det noe jeg kjenner litt forpliktelse overfor døtrene mine, og jeg viser dem at jeg et menneske som godt kan være borte, jeg også, sånn som faren deres kan være, og at det ligger noe sånn, at det noe selvfølgelig ved det da. Men jeg tror ikke at kvinner
mener så mye heller alltid når de spør meg om det. Men, og, ja, nå har du vært mye på fart, er ikke det vondt, og savner du dem ikke og sånn. Men at det er litt sånn, det er litt sånn vi er vant til å snakke. Det er litt mm. sånn, det er litt, litt, det sitter litt for sterkt i ryggraden da. Mm. Så jeg har forsøkt å svare sånn, nei, det går bra, jeg savner dem egentlig ikke så mye. I løpet av 5-7 dager så orker jeg ikke, nei, så rekker jeg ikke alltid å savne så mye, hvis nei. Det er mye, hvis det er noe som skjer der vi er da. Og hvis jeg savner dem, så er jo det også, det er vel ikke så farlig? Nei. Og de klarer seg fint hjemme de, med pappaen sin og, ja. Men, og jeg har jo også skrevet en del, altså flere av bøkene mine handler jo om, altså hvis man skal banalisere det da, handler jo om livet med barn på en måte, eller hvem man er i møte med de rollene man, altså hvilke roller vi havner i som mor, eller som, som kvinne da, og den der avgrunnen som kan dukke opp mellom hvem man trodde man kom til å være i den rollen, og hvem man kanskje er da, i ja. Den rollen, og det noe av det som jeg synes har vært befriende med for eksempel å skrive teater, er jo at da er ikke, jeg står ikke så synlig ved siden av teksten. Det er ikke jeg, som, som blir spurt, hva med deg, slår du barna dine da? Eller, ikke sant? At, at man har en sånn en tendens til å tenke en til en på det som en kvinne har skrevet og den hun er, synes jeg også er ganske forstyrrende da. Mhm. Jeg lar meg ikke begrense av det, men jeg blir veldig irritert av det. Mm. Ja, for jeg tenker at du er innmari modig, da. Med rase, kanskje. Spesielt fordi du tør å sette ord på ting som... Det er nesten som det er et tabu, på et eller annet vis. Eller altså det med... Jeg tror at det aller, aller... vanskeligste noen, altså aller mest ukomfortable noen kan ta meg på eller si om meg handler om hvem jeg er som mor, tror jeg. Mm. Altså hvis noen kommer med noen kritikk av at jeg ikke er noen god mor eller at stakkars, oi, ja, jøss, gjør du sånn eller altså, det tror jeg er et, det er innmari vanskelig for meg å stå i det. Mm. Og så tør du å skrive en så mørk og voldsom. Altså det er så voldsomt mye, det er jo det rase, det er jo mye sinne. Mm-hmm. Og så akkurat det du sier, at det er nesten ikke til å unngå at man blander deg inn i teksten da. Mm. For du tør å ta den så langt ut i svingene. Og det å stå i det, altså hvordan var det når den kom ut liksom? Fordi folk gjør det som du sier, altså gjør det ikke det? Det bare sammenligner deg med... Jo, men jeg hadde øvd meg på et par foregående bøker, altså jeg hadde, det jeg lærte av å gi ut Vær snill med dyrene for eksempel, var jo litt sånn at, at det ikke var, hva skal man si det, selv om ikke jeg kan si at de bøkene, altså det er jo viktig for meg å skrive om hovedpersonen, hvor jeg liksom kan dytte dem enda litt lenger, hvor jeg kan dra det lenger, eller hvor altså jeg løfter det over i noe annet, eller hva man skal si. Så er det jo, jeg tror jo ikke jeg kunne skrevet de tekstene jeg skriver uten å ha, liksom, ha tenkt meg gjennom en del tanker, har gjort meg noen erfaringer, har kjent på altså, sinne selv. Mm. Men jeg er ikke så, hva skal man si da, når jeg skriver så er jeg ikke så redd. Jeg har en kollega og en veldig god venninne, Rutt Lillegraven, som også er forfatter, og som sier at altså, jeg synes det er veldig rart fordi at hun opplever, da, som kjenner meg veldig godt, at det er så stor forskjell på det skrivende jeget og det private jeget. For som skrivende jeg, så gir jeg så immer i faen. Ja, ja. Og i hvert fall så lenge jeg er i den, at jeg ikke tenker så mye på at det skal bli en bok, eller altså, når jeg bare er, når jeg driver og jobber rundt og prøver å finne ut hva jeg holder på med, så har ikke publikum noen plass i hodet mitt, liksom. Nei. Mens i det private så tror jeg nok at jeg, at både fra liksom barndom og oppdragelse og alt, at det sitter veldig sterkt i ryggraden min hva de andre synes og hva de andre mener. Mm. Så det er jo to personer nesten da, som møtes og krasjer når en bok skal gis ut, ikke sant? Ja. For da kommer den der den skrekkelige stemmen som jeg har skrevet fram i bøkene, den skal jeg på en måte da stå ved siden av. Mm. Og jeg er jo egentlig en person som synes det er hyggelig om folk liker meg.
det vel alle sånn I det private, men jeg, det har jeg tenkt at det kanskje det mest utfordrende. Ikke, altså jeg tror det klin umulig for mennesker som kjenner meg og ikke hører min stemme I det jeg skriver. Det kan jeg ikke, det kan jeg på en måte ikke kreve at folk skal gjøre, at moren min, eller at venninnen min, eller at mannen min, eller at, ikke sant? Folk som kjenner meg, kjenner rammene for familien min, vet hvordan jeg snakker, vet hvordan stemmen min høres ut, selvfølgelig tenker de på meg når de leser mine bøker. Mm. Men så det jo heldigvis ganske mange flere enn vennene mine som leser bøkene mine, og da jeg ikke så interessert I å gjøre sånne store profilintervjuer hvor jeg gir for mye da, lenger. Fordi at det viktig for meg at den boka skal få leve uten at jeg ødelegger det den for noen. Altså at jeg blander meg selv inn, hvis du skjønner. Mm. At jeg synes det en måte å begrense litteraturen på, henge det på. Jeg ikke noen... Det jeg skriver interessant, men jeg ikke en veldig interessant person. Nei. Nei. Nei, jeg en ganske... Nei, jeg går ikke rundt I livet mitt og tenker liksom... Tenker på meg selv som en forfatter I møte med, altså... Nei. Sånn at det jeg gjør der, det... Altså, jeg kan ikke gå helt sånn, hva skal man si... Jeg kan ikke plutselig bli høy og mørk og mystisk og nekte intervjuer og nekte å snakke med deg og si nei, vi bare snakker om teksten. Det, jeg vet at det ikke går. Derfor, men finne en mellomting da. Ja. Jeg kjente at jeg var litt nervøs I går før jeg skulle hit til deg, så tenkte jeg, de der podcastene, men at jeg har vært på veldig fine podcaster. Og jeg sier jo på en måte bare ja til liksom som jeg liker å høre selv, eller som jeg kjenner til. Men jeg vet at jeg har på en måte et inntrykk av at du en hyggelig person, og at du kan få meg til å snakke, og da blir jeg også litt nervøs, fordi at jeg lett snakker da. Ja, nettopp. Og det jo det jeg gjør I et avisintervju, ikke sant? Mm. Og da jeg ga ut Vær snill med dyrene, for eksempel, så hadde jeg ikke lært meg at det var lov å ikke svare. Altså, jeg høflig da, godt oppdratt. Ja. Sånn at hvis noen spør, da journalisten da kom hjem til meg, jeg hadde ikke fått besøk av så mange journalister før, det hadde ikke skjedd så mye med meg før den boka kom. Så ble jeg nominert til en pris, og så kom Aftenposten på besøk, og så stilte de meg spørsmål om, ja, hva tenker du om barnefordeling 50-50? Det bra for barn eller ikke? Oi, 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 ja. Og ikke sant, da har jeg nettopp skrevet en bok over hvor jeg har lov til å være logisk på den ene siden, og irrasjonell på neste siden, og på en måte bare frese ut alt som ikke mulig å si I en kronikk, eller et intervju, eller... det derfor jeg skriver romaner, da, fordi det der språket mitt finnes, eller I teater. Men I møte med sånne spørsmål da, så begynte jeg liksom å famle, og det endte jo med en sånn overskrift om at 50-50 best for foreldrene og ikke for barna, ikke sant? Altså noe som jeg liksom, det hørtes som jeg var så bombastisk, og det hørtes som jeg mente at fedre skulle bombes tilbake til steinalderen, og det var liksom, det kom ut, jeg skjønte at ved å snakke så kan jeg også ødelegge for det jeg driver med I bøkene da. Ja. For I bøkene det nyanser, mens hvis jeg snakker og lager en overskrift, så slår jeg liksom beina under den boka selv. Ja. Og det ble jo bråk, altså ikke bråk, men jeg er veldig konfliktsky, så bare noen deler et innlegg på Facebook og synes jeg har gjort noe dumt, så blir jeg jo liksom fryktelig angstfull. Og jeg synes jo akkurat det klima, eller hva man skal si, det veldig ubehagelig også. Man ser ikke hvem som snakker, og det sånn stort mangehodet troll. Så da kjente jeg at det liksom neste gang noen spør meg om noe som jeg ikke har svaret på, så får jeg bare la være å svare da. Du kan si det, altså det jeg er jo vil jeg ikke svare på, eller ikke sant? Siden jeg har skrevet om den boken om, der var det jo ikke sant, skilsmisse, barnefordeling, ras er det, sinne, frustrasjon, noen kan sikkert mene at hun går for langt, at det mishandling, ikke sant? Og at det sånn, jeg opplever jo at jeg da havner I sånne scenesamtaler da, sånne bokbad, hvor forfatteren behandles som om man på en måte var Peder Kjøs eller Sissel Gran, eller altså eksperter på et område, og jeg jo ikke det. Nei. Men så det jo spennende å snakke om også, det gjelder jo liksom å prøve å finne en balanse da. Ja. Men det jeg har tenkt, på en måte, det står jo I den boka, og så har jo ikke jeg, eller de bøkene jeg har skrevet, og så har ikke jeg så mye
klokt å tilføre i tillegg. Eller jeg tenker bedre når jeg skriver enn når jeg snakker, eller ikke sant? At jeg føler at jeg... Der kan jeg være alle de motsetningene da, ja. I teksten, men ikke når jeg snakker, da blir det en overskrift. Men er det ikke, altså... Altså needless to say, jeg er jo superfan. Jeg synes du er så flink til å skrive. Takk. Det er nesten som, jeg var også litt sånn, hvordan skal jeg gripe an og intervjue deg? Fordi det er så, altså, alt det du skriver er så rikt og så nyansert. Og hvis man da skal, og så skal jeg bare snakke med deg på en overfladisk måte om det samme en gang til. Altså, hvis du skjønner, jeg vet ikke om du skjønner. Men, jo, jeg tror det. Og så skal du si noe som ikke er fullt så gjennomtenkt som det er i boka, kanskje. Altså, jeg vet ikke. Jo, men det er jo sånn, men det tenker jeg at sånn opplever sikkert de fleste forfattere og de som intervjuer, eller altså, når man snakker med, det kan jo være andre type artister også, eller kunstnere, at, ja. At man har laget noe, og det oppleves som så rikt på en eller annen måte, da, som du sier. Mm. Og så klarer man jo ikke å nødvendigvis utdype den samtalen som du har, ikke sant? Du har en eller annen samtale gående med boka mi, eller du liker den godt. Mm. Og så er det ikke sikkert at det er noe som vi klarer å si om akkurat den boka som gjør det liksom rikere for deg, men kanskje man kan snakke om noe rundt da, eller ja, om, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja. Så jeg har troa jeg på at det er mulig å få til. Ikke bare her, men sånn generelt. Men det er vel mer den der... At hvis man blir sittende og bare snakke om tema, ikke sant? Mm, mm. Tema behandler jeg best når jeg skriver, og så kan jeg godt snakke om altså, teksten eller andre sider, altså hvordan den har blitt lagd, eller, men å uttale meg som om jeg visste noe generelt om sinne, ja, eller om hvordan barn egentlig burde... Ja, hva som er best. Ja. Objektivt sett, altså jeg er jo helt sikker på at jeg ikke er, jeg har masse tvil i meg, og jeg ransaker jo meg selv som menneske og mor hver dag, og den tvilen er veldig slitsom, men den er jo også en veldig viktig motor når jeg skriver. Jeg tror ikke at det finnes jo mennesker som er mye mer skråsikre, tror jeg, og mer pragmatiske i sin tilnærming til hvem de er, ja. og som kanskje også da lett mener mye om andre da. Ja. Det kunne ikke falle meg inn og mene noe om hvordan du er som mor. Nei. Og det er så, men det, er også, det gjør meg så dypt, jeg blir så, det rammer meg så hardt hvis noen går til angrep på meg, og jeg blir helt satt ut, fordi at det er sånn, noen ganger det er jo en misforståelse, men da kan jeg tenke at hvis hun sier sånn, da er det vel en grunn til at hun sier det, da holder rett i noe da, ikke sant? Mm. Men så vet jeg jo innerst inne at, det er jo ingen som vet det, og ingen som vet noe om mitt morskap, eller min familiesituasjon, eller, ikke sant? Eller deg, hvordan du er med ditt barn, annet enn du som er midt oppi det. Ja. Man skal være jævlig forsiktig, altså. Ja, man skal det. Ja, man skal det, altså. Jeg tror ikke jeg tør, altså jeg mener veldig lite om mine veninners oppdragelse. Mm. Altså fordi det er... med mindre de ville ha spurt meg, hva tenker du, hva ville du ha gjort, da kan man komme med, jeg ville ha, men altså, jeg vet ikke hva som passer, altså, ja, ja. Eller kanskje hvis du tenker, er det, kanskje du skal tenke litt sånn, altså fordi det er veldig følsomt, og veldig vanskelig. Ja. Og jeg tror at uansett om jeg tenker at nå, den takler jeg fint, det er riktig å være, apropos rase da, for jeg er, veldig lite sint. Mm. Og jeg tror, fordi det ligger ikke, altså jeg kjenner meg igjen. Det er fordi du er en god mor, sinne. Det. Nei, det vet jeg ikke. Men grunnen til at rase er fantastisk, er jo fordi, altså, jeg tror alle kjenner seg igjen i sinne. Mm. Altså, og du beskriver det så jævlig bra. Og det lurer jeg jo selvfølgelig, jeg må spørre deg om hvor det, altså, hvordan, hvis jeg skulle spilt den rollen, da, på en måte, altså, jeg går jo ofte dit, ja. Hvordan du får fram den i skriveprosessen, men det vet jeg, jeg må bli ferdig med den der mors greia først, fordi jo, så tar vi det etterpå, for det må jeg spørre om. Ja.
Jo, for jeg tror at det motsatt, altså, jeg kan tenke at dette superfint, for at jeg har, det så, vi har det så rolig hjemme hos meg, men da tror jeg at jeg lager jo et barn som ikke tåler å bli snakket hardt til. Mm. Altså, hvis noen hever stemmen litt grann, så begynner hun å gråte. Ja. Hun får tårer i øynene med en gang. Noen litt kjipe, en eller annen lærer sier noe litt hardt, så blir hun jo helt satt ut, fordi hun jo ikke, det er ikke takhøyden, det ikke stor da, hun har ikke vent seg til dette. Mm. Så jeg vet da faen om, det jo ikke riktig det heller, ikke sant? Ta seg en tur til meg da, så får vi prøve. Så blir man litt mer hardfør. Tenker jeg, hvis man, og at det lov å være, å romme sinne, og det lov å ha alle følelser da. Mm. Ja, men det kommer hun til å lære allikevel. Og så kan det være, da er hun en som går verden litt mykt I møte da, og ja. Får litt sjokk når noen snakker høyt, men da, ja. Det blir det, men jeg har ikke kunnet gjøre det. Jeg har ikke kunnet spille. Nei, altså, for hvis ikke det ligger der, så gjør du jo ikke det på en måte, altså. Det ikke sånn at jeg har måttet stoppe meg selv heller, liksom. Om du kan spille, mener du? Nei, bare for nå må hun få høy takhøyde her. Nå må jeg lage noe. Altså, jeg jo bare meg, og I møte med henne så jo jeg. Ja. Det blir som det blir, liksom. Ja, men jeg trodde du mente som skuespiller også. Å ja, nei, da kunne jeg. Da kunne jeg vært på banen. Ja. men jo, det interessante jo, altså, du har jo noen sånne tirader av sinne. Mm. I begge bøkene, egentlig. Det altså, I begge, du har jo mange flere, da, men de som ligger her, Rase og mine venner. Ja, så det skuespill, eller? Og så har jeg, altså, jeg kan være en annen, har jeg også skuespill. Mm. Og så har jeg, se på meg når jeg snakker til deg. Mm. Men jeg har også lest den der første Bragepris. Ja, vær snill med dyrene. Så det faktisk to romaner før det også, og to diktsamlinger. Nettopp. Men det veldig mange som tror at jeg debutert med Vær snill med dyrene. Det var den som liksom ble mest ja. Synlig, vel? Hvis man sjekker, så det, altså hvis man leser seg bakover, men det helt klart. Jeg har jo researchen her. Åja, hvis man sjekker. Ja. Hvis man gjør arbeidet sitt. Nei, det var ikke sånn. Så har jeg. Jeg har vært på Wikipedia, det finnes. Neida. Ja. Jo, nei, men det var jo den som ble mest Altså, det var da det ble det var da jeg på en måte ble litt synligere da, ikke sant? Og og at Aftenposten kom på besøk. Men men ja, hva var det du skulle spørre om? Jo, for det jeg lurer på skriveprosessen. Altså jeg vil gjerne altså hvordan jobber du? Altså det jo et stort spørsmål selvfølgelig, for det kommer sikkert an på prosjektene du har. Mm. Men la oss ta det jeg begynte med da, med Rase. Sinneutbruddene ja, fordi de ruller så organisk altså og jeg går jo rett inn I dette og tenker som skuespiller hvis jeg skulle spilt dette så måtte jeg liksom ha kjent på det men hvordan gjør du det liksom? Eller hva Jeg tror alltid, jeg har nok hatt alltid evnen I meg til å liksom bli, altså irritere meg, eller være, altså at jeg kan, jeg tror at jeg for eksempel slipper mye sånn at jeg går og mumler høyt til meg selv på gata ved å skrive. At jeg må jo bruke, altså bruke den der irrasjonelle, det der, jeg synes jo Rase kanskje en av de morsomste bøkene også. Altså, den jo morsom, fordi ja, det bikker over, ikke sant? Ja, men det jo morsomt det du skriver. Ja, sånn at det, jeg tenker at det jeg prøver å gjøre jo å få ut alle de der utskjellingene, man kan kalle det rants da, ikke sant? Som jeg kan ha inni meg, eller som jeg kan, eller som I hvert fall kommer veldig sånn lett når jeg først bare skal skrive om noe helt altså en sånn helt urimelig måte å snakke på, det synes jeg veldig spennende og det synes jeg veldig gøy å skrive og det går veldig fort når jeg inne I de så at jeg tror det at du opplever at det bare ruller av gårde jo også noe jeg opplever da når jeg skriver det og det jeg vel lærte ganske mye av å skrive den boka, fordi at da hadde jeg faktisk Karl Ove Knausgård som redaktør på Pelikanen Vi var jo ikke veldig, altså vi har møttes en gang, men vi skrev mye og snakket mye på telefon og manus. Han var veldig, veldig god leser, og han lærte meg, eller vi snakket mye om det der med liksom, når man sint, når man I en situasjon, så klarer man ikke å reflektere. Så at I det jeg skrev, det var masse arbeid før jeg på en måte kom frem til det der å være I sinne, men reflektere, det gjør man etterpå eller før, men når man I et sinneutbrudd så kan man ikke plutselig begynne å ha digresjoner eller fortelle hva som skjer eller vurdere ting, eller da det liksom pff, full vulkan
sånn at den boken jo en sånn blanding av utbrudd og refleksjoner, egentlig, fra side til side. Hvis man jeg har ikke akkurat sett statistisk om det sånn, men jeg vil tro at det cirka like mange utbrudd som det refleksjoner. Og det som var vanskeligst å skrive var jo det rolige, det å liksom, når hovedpersonen spør seg selv hvor det kommer fra, hvordan det kan stoppes, ikke sant? Eller prøver å finne ut av hva det gjør med barna, hva det gjør med henne, og rase rundt på den måten, da. Mm. Så, men det var en veldig slitsom bok å skrive, og da sommeren, jeg var ferdig med den rett før sommeren 2018, og da var jeg helt sånn, når vi dro på ferie da, så var jeg bare jeg knuget på barna mine, og jeg ville bare ha det hyggelig og fint med alle, liksom. Mm. For det var så, jeg følte meg så dritt mens jeg skrev den boka, selv om det også var, altså det er så slitsomt å skrive så brølende, og så, ja, til tider, ikke at jeg tenkte, jeg var jo ikke redd da for hva folk skulle, ikke mens jeg skrev det, men da jeg satt og ventet på at den skulle ut, på en måte, når du har sendt fra deg boka, og den har vært gjennom språkvask og korrektur, og du vet at ja, nå er det juli, og så kommer august, og så kommer den en gang i september, da var jeg veldig sånn, hvorfor skal jeg være hun som skriver sånn, kan ikke jeg bare skrive noe hyggelig og lyst, eller kan ikke jeg bare slutte å liksom være hun som skal pirke ned i hjørma, kaste slengen rundt seg, liksom. Ja. Og var litt redd for at folk ikke skulle se at den også, altså da var jeg litt, jeg var redd for mottagelsen, men ikke sånn, nå kommer folk til å tro at jeg slår barna mine, for det tror sikkert noen uansett, og så får de tro det, ikke sant? Ja. Eller ikke slår da, men roper eller skriker. Eller. Men jeg var litt engstelig for at den ikke skulle bli oppfattet som så god som jeg synes den var, da, ikke sant? Eller at man ikke skulle se lyset i den, eller humoren, eller ja. Ja. Men jeg opplevde i veldig stor grad at det ble godt tatt imot, at, ja. Det, at folk så det, men det var nok en vanskeligere bok å like, tror jeg, enn Vær snill med dyrene. Det er lettere å liksom enes om at det er synd på barna, det er synd på de barna som har skilt foreldre, og det er litt synd på foreldre nå, kanskje. Som ikke får, ja, ikke sant? Ja. Mens hun, en mor som bare går rundt og brøler og skriker, er det kanskje ikke så, ja, det er ikke sånn umiddelbart lett og liksom like, fordi, altså, da. Jeg drev og funderte på, hva er det hun er så jævlig sint for? Hvorfor er hun så innmari sint? Det er egentlig mye sorg. Liksom? Jeg tenker bak det sinnet der, så er det jo, bak sinnet så er det jo stor sorg, da. Og liksom følelse av maktesløshet i å ikke klare å være den hun er, i både store og små detaljer, liksom. Og jeg synes det er rart, jeg liker jo ikke å liksom sitte og lese bøkene mine, men den har jeg bladd litt i etter at den kom ut, og særlig fordi at det har vært, den har liksom fått et lengre liv, og jeg har vært rundt og snakket litt om den i kombinasjon med andre bøker, da. Og da jeg synes jo at på en måte perioden hvor jeg selv har hatt barn på den alderen hun har, og følt på et sånt kaos, da, som det kan være til tider, det er ikke, eller sånn følelse av oppløsning nesten. Den kjenner jo ikke jeg nå. Nei. Og det kan nesten være litt vanskelig å huske det. Ja. Så det er litt sånn, det er jo litt vond lesning, rett og slett, fordi at det sender meg også inn i en tid hvor jeg tenker at da kunne jeg vært litt roligere, liksom, da kunne jeg vært litt, ja. Ja. Men den beskriver jo en tid som er sånn, men synes, ja, småbarnsperiode, og bare rent fysisk husker jeg jo selv når man har produsert barn ut av kropp, man mister jo kontroll over alt, ja, man mister liksom kontroll over så mye, og man mister, altså det er jo lett å bli ganske skuffet og fortvilt i møte med den man kanskje, i den foreldrepersonen som man er da, når man blir, altså det er så mye som dukker opp som vi kanskje har med oss, som vi ikke visste at lå der, også, altså man tenker på sånne måter å snakke på, som man ikke får prøvd ut før man selv har barn da. Det kan være sånne,
Jeg klarer ikke å komme på noen sånne eksempler akkurat nå, men altså, måter å formulere meg på, som jeg som liksom har dukket opp tidlig med mine barn, så tenker jeg sånn, jøss, hvor kom det fra? Mm. Det jo, og det ikke snakk om, altså, det ikke krisefæle ting å si, men sånn måter å snakke på, som man kanskje selv har fått poda inn fra barndommene, ikke sant? Ja. Og som ligger langt bakover i rekkene. Men er det da man minner seg selv om sin egen mor, eller altså, de greiene der? Ja. Og det trenger ikke å være fæle ting eller sånn, men at det liksom, jøss, så rart. Hvor kom, den stemmen fra? Du må ha på deg lue, fordi... Ja. Og det jo også noe som jeg prøver å... Altså det har jeg også prøvd å behandle litt i den boka, da, den der følelsen av liksom en sånn rekke av mødre som står bakover, som man på en måte har lært. Man lærer seg jo ikke å bli mor før man det, men noe ligger der jo selvfølgelig. Ja. Allerede. Og hva er det, og hvor kommer det fra? Jeg lurer noen på det der, snakker veldig mye om det der handlingsrommet til kvinner, og at vi, altså det så mye smalere for oss, liksom. Jeg har snakket med flere om det. Det der, altså, det som, altså, jeg opp, altså, det jeg vil med dette jo, det jeg lurer på hvem det som lager det handlingsrommet så smalt? Fordi jeg har liksom tenkt, det jo mannen som fienden, som gir oss dette smale rommet, hvor hvis en kvinne drikker seg full, så det altså, ubehagelig å se på. Eller, altså, det så lite vi kan få lov å gjøre før. Altså, datteren min hadde en sånn nevn, noe jenter mest, altså ting som en jente mest opptatt av, som ikke blir latterliggjort av resten av samfunnet. Så begynte jeg å tenke, nei, det blir jo latterliggjort hvis de danser sånn. Det blir litt latterliggjort alt det jenter velger å gjøre da. Men det jeg skal frem til liksom, det jeg begynte å tenke på gjennom at jeg har lest det her, sånn, det handlingsrommet, lager vi det selv? Begrenser vi det selv? Er det kvinner som for jeg opplever sånne dumme ting som for eksempel hvis til jul da, så forventes det at alle skal få presanger i alle familier. Og hvis min mann eller min kjæreste da velger å ikke gi presanger til sin familie, for eksempel, så opplever jeg at det jeg som får det blikket som litt sånn... ja. For det altså jeg vet ikke om det stemmer, eller om det bare i mitt hode, men jeg føler at det litt mitt ansvar. At jeg burde ha sørget for at alle fikk det de skulle ha til jul. Fordi de tilgir jo han med... Altså, han er bare... Altså, hvis du skjønner, den der... Eller hvis man har lånt en hytte og den ikke er vasket bra nok, så er det litt... Det er litt meg som burde ha sørget for. Så jeg begynte å tenke på, er det vi som er strenge med hverandre? Ja, det tror jeg. Jeg tror jeg ble intervjuet en gang av en dansk avis, hvor da var det i forbindelse med rase, og jeg ble spurt av journalisten om hvem som er skyldig i det her, hvem som er skyldig i at det handlingsrommet så lite. Og så skulle jeg prøve meg på en eller annen sånn der, jeg vet ikke hva jeg prøvde på, men jeg sa, ja, det patriarkatet, liksom. Og så kjente jeg, for det første at jeg ikke en som bruker det ordet så, altså jeg ikke... Det ikke naturlig for meg å snakke meg varm i tre kvarter om hva det innebærer. For det var bare et ord jeg liksom slang opp. Og så så jeg at han så på meg og tenkte sånn, er du helt dust? Eller altså at han, nå har du snakket klokt og fint i på en måte en times tid og svart på spørsmålene mine, og så er det beste du har å komme med. Og så sa da, det tok jeg faktisk vett i meg, så sa jeg at det synes jeg kjempevanskelig å svare på. Kan ikke jeg få lov å tenke litt på det, så skal jeg skrive et svar til deg i løpet av uka. Og så gjorde jeg det, og da var det, da tenkte jeg, for jeg måtte kjenne ordentlig godt etter det, hva det som gjør det, hvem det som gir, hvem det som gjør at det blir sånn? Og jeg har ikke noe annet svar enn at det stort sett kvinner mot, altså det oss i samtale og i baksamtale og sånn med hverandre da. At du har en, for jeg også, alt det du sier der, de eksemplene her, jeg kjenner med en gang hvordan jeg ville tenkt selv også, at jeg ville tenkt at hvis ikke den hytta som vi hadde lånt var godt vasket ut, så var det på en måte noe som sa noe mer om meg enn om min mann. Selv om vi klarer fint å dele på de tingene vi, men det noe sånn et ansvar, et usagt ansvar som i større grad vi lar hvile på hverandre da. Og som igjen det der, uff, og det må være slitsomt å være som, nå har du vært mye på farta i det siste. Ja, ikke sant?
Ja, ja, jeg har kanskje det. Savner du vel sikkert barna dine? Jo, jo. Kanskje man kan, kanskje man kan. Jeg ikke så flink til å reagere da selv, men kanskje jeg kan, for mine døtres skyld. Jeg tenker ofte på, det er noe jeg holder opp for meg selv nå, for tiden, at jeg liksom må huske på hva slags forbilde jeg, ikke at de ser alt jeg gjør, men hvordan jeg selv vil føle at det jeg sier til dem er sant, da. Mm. Så kanskje neste gang noen kommenterer at jeg har vært, nå har du vært mye rundt. Det er jo ikke sikkert at man alltid mener noe fælt med det, eller jeg er veldig sånn, jeg tolker ofte litt paranoid, men kanskje jeg bare skal møte det litt annerledes. Ja. Kanskje man kan gjøre en jobb der. Ja. Kanskje det går an å spørre tilbake, hva mener du med det? Eller hvorfor sier du det på den måten? Eller? Ja. Men jeg opplever jo for faktisk... For da tar man jo sånne små oppgjør hele tiden, hvis man gjør det. Hvis ja. Man møter spørsmål fra andre kvinner på den måten, da. Jeg tror nesten at jeg kan juge litt, da. Og ja, det var fælt, det var grusomt å være på filminnspilling på Trinidad i 7 uker. Og sannheten kan være ordentlig interessant å spille inn den filmen. Mm. Jeg skrudde av knappen. Mm. Det var nesten, altså, jeg opplevde helt konkret akkurat da at jeg det var nesten som man bare, for det var så lenge til jeg skulle møte henne på en eller annen måte igjen nå, jeg var 7 uker vekke. At det var, jeg var hun som hun jeg var før jeg fikk barn. Mm. Bare, yeah. På en måte. Mm. Og så opplevde jeg jo faktisk at når jeg nærmet meg hjemreise, at lengselen ble enorm, for da visste jeg at jeg snart skulle møte henne. Ja. Men jeg gikk jo ikke rundt i 7 uker, og jeg tenkte jo på jobben min, jeg da. Ja. Og det er nesten som om jeg føler at jeg må juge litt og si at det var veldig tøft å være borte så lenge. Det var ikke så veldig tøft, for jeg visste at hun hadde det bra, liksom. Nemlig. Det er bra du kan si det til meg, da. Ja. Bare til men deg. Men jeg tror også, det kan også hende at man blir litt, jeg vet ikke, jeg synes jo det var jo mye tøffere før å ikke være sammen med sønnen min hele tiden, for eksempel. Han bor jo 2 steder. Mm. Og han bor mest hos faren sin. Mm. Det kan du tro at andre kvinner ofte reagerer på. Og det er akkurat som om de ikke helt skjønner at det er jo ikke noe jeg har valgt med lett hjerte. Det er fordi han har signalisert det så sterkt selv. Ja. Ikke sant? Og det eneste jeg kan gjøre da for å hjelpe han, det er jo på en måte å etter hvert høre på han da, jo større han blir. Mm. Og se ja, at det virker. Altså, hvordan... Ja, den er sikkert tricky. Men egentlig til det med savn da, at jeg tror det kan jo hende at... For der, jeg tror at der lærer man seg litt det å skru av og på da, i den grad det går. Så, ja. Så kan, det kan hende at det hjelper meg litt når jeg er ute og, på tur, og at jeg stoler på, jeg er vant til å stole på at men altså, de andre voksne klarer også å få de i barnehagen, eller på skolen, eller gi de mat, eller, altså, ja. Det har ikke vært noe problem for meg noen gang, å tro på at det går bra. Nei. Når mine barn er med pappaene sine, enten de er hos han jeg er gift med, eller han jeg ikke er gift med, så er det fint. Ja. Livssituasjonen at jeg ikke har at først hadde jeg han mest, så hadde jeg han 50-50 og så er han mest hos faren sin, den er liksom den kjenner jeg at jeg må forklare mye da og prøve å gjøre det egentlig minst mulig komplisert og prøve å ikke åpne for at det er så veldig vanskelig, fordi at det da det bør jo ikke være det. Nei. Men det har vært vanskelig å vende seg til for meg, ja, men det har gått over lengre tid. Men jeg er veldig... Jeg tror at hvis et barn bor mest hos moren sin, så er det det vi er kanskje mest vant til. Mm. Nå er det jo 50-50 for sånn skal alle ha det, men det er ikke alle barn som responderer så bra på det. Nei. Og jeg har barn som aldri har gjort det bra. Mm. Altså det har ikke vært så lett. Og da må man jo prøve å jenke det til da. Mm. Men at man tenker at jeg tror ikke så mange tenker at det er noe galt med far hvis ikke barna bor mest hos far. Nei. Jeg vet ikke om alle tenker at det er noe galt med meg, det er sikkert masse galt med meg, men ikke sant, det er ja, for du opplever at det er det folk tenker litt eller altså ja, men hvis, ja. Ja.
Hva valgte han? Men jeg har jo tenkt det selv før. Jeg, når jeg har hørt, når jeg, har, jeg, når jeg hadde en sånn... før jeg drev og gifta meg og sånn, så hadde jeg jo perioder hvor jeg har jo datet menn som har hatt barn mest. Mm. Da har jo jeg selv tenkt, hvorfor det? Hva for galt med henne? Mm. Da var jeg kanskje mye, da var jeg mye yngre, jeg vet ikke om jeg ville tenkt det nå, men det kommer så langt på hva som blir plantet der også da, av far eller av ja. Sant, de rundt, men for vår del så er det jo bare en sånn en ordning som vi har blitt enige om at sånn må vi gjøre det, fordi det fungerer best. Ja. Mm. Men det er jo veldig uselvisst da, er det ikke det? Eller jeg tenker, det handler om barnet først og fremst. Ja, men det må det de jo gjøre, ja. Men det er søren meg ikke alltid lett å... Det er ikke alltid lett hverken å forstå det, særlig hvis barna små, eller, og barna er jo også veldig, går, strekker seg jo langt for å være lojale mot foreldrene sine. Veldig. Så det er vel en veldig så viktig del av jobben, er jo å prøve å gjøre barn trygge på at det er greit, liksom. Mm. For meg er det veldig viktig å kommunisere at jeg overlever når du ikke er, ikke sant? Mm. Jeg har det bra. Mm. Jeg savner deg å tenke på det, men jeg har det bra. Mm. Fordi jeg vil ikke at han skal gå rundt og ta ansvar for å gjøre meg glad. Nei. Ja. Jeg opplevde også veldig den der av første perioden når Helle også var frem og tilbake, så tok hun så innmari ansvaret for, jeg opplevde hun tok ansvaret for begge på en eller annen måte. Mm. Skal passe på. Ja, og hun er, de er jo så... på, de ser jo alle nyansene av oss, og de ser, det går ikke an å gjemme seg for barn, liksom. Nei. Og fortsatt veldig lite informasjon om hvordan hun har det når hun er hos faren sin. Og sitter som veldig lojal. Men sånn er vel barn. Altså sånn... Barn er... Der, ja. Jeg synes det er så skummelt noen ganger med tanke på den makten man har over barn. Eller altså... Ja. De er så lojale mot deg, og de er så avhengige av deg, og de er så lave og titter opp sånn på mamma og pappa. Mm. Og det er så vold, altså, fordi jeg har vært alene med Helle, så har det vært litt sånn, det er ingen som kvalitetssikrer noe jeg driver med. Mm. Det er bare jeg som bestemmer akkurat hvordan hun skal oppleve, eller hvordan livet henne skal være hver eneste dag. Og de reglene jeg setter er sånn det blir. Det er ingen som står og ser på hva jeg gjør. Det er ganske sånn, fy faen, Roland, det er ganske heftig. Men jo større de blir, jo mer, liksom, jo mer kommer de jo inn av omgivelsene også, da, ikke sant? Ja. Men altså, alle barn kommer jo på et eller annet tidspunkt, så kan sikkert hele hurven sitte i en eller annen psykologstol og klandre oss. Altså, noe gjør det. Jeg går bare ut fra at jeg gjør masse galt. Jeg prøver jo ikke å gjøre masse galt, men jeg er sikker på at det er masse de kan si hvis de kommer inn i situasjonen. Jeg tenker at jeg håper at de ikke blir forfattere, for eksempel, eller ja. Det må være slitsomt å være i familie med forfattere. Ja. Men gjøre minst mulig skade, da. Ja. Prøve å ikke blande meg så mye. Jeg har blitt et slags sånn motto for meg. Ikke fordi blande, altså... Det kan jo være å være kritisk, eller å være å liksom henge over dem med et blikk hele tiden, eller... Ja. Ja. Ja, jeg tror jeg... Altså, jeg er mitt ønske for... altså, hun er jo 15, da, min nå. Og jeg skal jo lage et levedyktig menneske. Mm. Hun skal jo ut i verden der, og forhåpentligvis klare seg selv. Og jeg har jo aldri vært noe glad i... Jeg kaller det makt, det er veldig feil ord da, men jeg liker jo alltid likt å... Hva tenker du? Jeg vil at hun skal være med på avgjørelser og sånn. Og jo eldre hun blir, jo lettere er jo det at hun er medansvarlig, liksom. Hva gjør vi i kveld, liksom? Altså, du skal møte noen veninner, altså, hvordan gjør vi det? Mm. Altså, for jeg liker så godt at... Jeg har ikke lyst til å sitte og... Nei, du skal gjemme klokka 10. Altså, sånn fungerer jo ikke... Altså, hodet mitt, det blir veldig vanskelig. Mhm. Selv trives jo med at det flyter mer og mer, da. Men det kan være det er feil det også, jeg vet, altså. Ja. Det blir for mye valg, og for vanskelig for henne å ta stilling til. Og, jeg vet, altså.
Ja, kanskje du har gitt henne alt for mye ansvar for tidlig. Ja, jeg fikk ikke lov til å være barn. Nei, ikke sant. Kommer til å komme et eller annet uansett, tenker jeg senere. Men vet du hva jeg tenker på nå mens vi sitter og snakker? Nå tenker jeg på at for det første, så jeg tror ikke du ville hatt denne samtalen med ja, for å bruke Mats Austal som et eksempel, eller en annen, uten at det noe poeng. Nei, det ville jeg jo ikke. Nei. Men så, nei. Jo, men da tenker jeg, det ikke din, det, nå sitter vi og snakker. Og, så, og hos meg så alltid den stoltheten og skammen over å gjøre disse tingene, er liksom de lever, de veksler sånn gjennom en hel samtale. Og tenker at mange, altså når, vi, hvis du, når du legger ut dette, så vet du ikke hva du kaller det og hva vi har snakket om, men da tenker jeg at, at da er det mange som vil, vil altså mange, for eksempel, menn, eller til og med kvinner også, vil sikkert, hvorfor skal de bare snakke om sånn å være foreldre og morskap og sånn, ikke sant? Ja. Og sånn har jeg opplevd så mye, og jeg synes jo det er, kjempe, det er jo kjempeviktig, det. Altså dette er noe, det er, man lager mennesker, man setter mennesker til verden og snakker om hvordan man, ikke bare hvordan man er som mor, men hvordan man rett og slett skal lære mennesker å være med hverandre. Vi kan jo ikke snakke om noe viktigere egentlig. Nei. Men når jeg skriver bøker også, så har jeg jo opplevd at det er så, den stoltheten ligger som en så tynt, eller den selvsikkerheten, den er et så tynt og skjørt lag rundt all den skammen jeg kan ha under det av og til. Da. At hvis det bare kommer én mann, på mitt lokale bibliotek for eksempel, har jeg opplevd at det kommer én mann og sier til meg at jeg har prøvd å lese de bøkene dine, men, men det er jo litt sånn ilandsproblematikk, litt sånn kvinne, kvinneting liksom. Ja. Og så kommer jeg ikke på noe kvikt eller fint eller noen ting, så jeg bare blir, jeg kjenner at jeg blir flau. Ja. Det, nå forteller jeg det som en historie, fordi det har skjedd, men, og det er bare et eksempel, for jeg opplever at det er sånn man, at det kan bli møtt av og til, da. At det ikke er så, at det er liksom lite, eller at det, ikke sant? Hvis noen sier at rase handler om tidsklemmer, nei, det gjør det faktisk ikke, det handler om store eksistensielle spørsmål. Ja. Men at, at ja, da reagerer jeg ofte med skam, men så heldigvis da, på et eller annet tidspunkt, så klarer jeg å snu det, og den gangen jeg hadde den samtalen med en mann på biblioteket mitt, så gikk jeg med etterpå og tenkte jeg, fy faen, jeg skal, du skal få så ekstremt mye mer av det der, min venn. Du skal få, jeg skal ikke slutte å skrive om dette, jeg skal fortsette med dette. Ja. Og så kan jeg tenke det i noen dager, og i øyeblikk og sånn, og være stolt, og så, men så kommer den skammen igjen, og så, det der, det lever så side om side, og er ganske, jeg kan ikke si at jeg liksom har landet på at, at jeg bare er stolt av det jeg driver med, når jeg jobber med for eksempel ting som skjer i familien og sånn da, ikke sant, i bøker, eller i teaterstykker, at jeg, sånn som da jeg skrev Mine venner, så tror jeg at jeg kjente på en sånn der, se her, jeg klarte å skrive om noe annet, se, jeg klarte å skrive, og så er det jo på en måte ikke noe annet, for det er jo fortsatt i samme relasjon. Altså, det handler jo veldig mye om identitet og hvilke roller man har, og hvordan man snakker til hverandre i de relasjonene vi er i, og sant, hvor bundet man er av hvordan man burde snakke, og hvordan man burde forholde seg til hverandre. Enten det er som mor, eller som venn, eller som mann, for den saks skyld. Men at jeg... Det er det, som, det er det lille som interesserer meg, og det er det jeg synes er spennende å grave rundt i. Og det, det kommer jeg til å fortsette med, enten jeg vil eller ikke, for det er, det, det er der jeg alltid havner da, når jeg begynner å skrive på noe. Og så blir jeg skamfull for det øyeblikket og tenker at jeg burde skrevet den store politiske romanen, eller skrevet noe morsomt, eller altså morsomt skriver jeg jo, jeg er morsom. Men, du er morsom. Men, ja. Men dette er, altså, har jo også det der med kvinneroller, altså, og jeg har flere ganger snakket med folk her om hvorfor er ikke menn interessert i kvinner? Bør vi, hvis vi skal ha en kvinnelig hovedkarakter i en film, bør vi da gjøre henne mer kjønnsnøytral, sånn at også menn kan være interessert i å se denne filmen? For hvis det blir for mye sånn kvinneproblematikk, så mister vi dem, for de er ikke interessert i det. Ja. De gidder ikke å høre om disse tingene. Og det har jeg også tenkt på gjennom det sånn som du snakker om nå, egentlig. Der, men kanskje vi bare skal... hvorfor skal vi...
hvorfor skal ikke vi få lov å la dette være tema? Ja, ja. Når det er så mye av vårt liv som handler rundt dette. Ja. Hvorfor skal vi ikke være, sånn som jeg driver hele tiden og har mast om at herregud, hvorfor må karakteren min være en omsorgsfigur? Mm. Kan ikke hun bare ikke ville ha barn og gå for altså, karriere? Og det mener jeg jo også at kan være interessant. Mm. Men det nesten som om man i jakten etter at menn også skal orke kvinner, så skal vi på en måte legge vekk mye av det kvinnelige, da. Mm. Det jo heller ikke riktig... Nei, eller insistere på at... altså, det jo for eksempel... Ja, det jo noen som har spurt om, ja, mine venner, den handler vel kanskje like mye om mannlig vennskap som kvinnelig vennskap. Mm. Og etter hvert så... Eller tok noen uker før jeg skjønte at det kan jo ikke jeg si ja på. Nei, det gjør ikke det. Jeg Nei. Tror det noen spesifikke kvinnelige erfaringer inni den boka. Ja. Men kan ikke det allikevel være interessant for en mann å lese det? Ja. Det er jo ikke sånn at jeg må skrive om noe som universelt, det vil si noe som kan tres nedover mannen. Hvis ikke, så er det ikke interessant. Mm-hmm. Men det må det jo bare, jeg må bare stå i at jo, det er det. Ja. Jeg kan ikke dermed si at alle mine altså, ingen av mine tekster gjelder jo alle. Ikke sant? Alle vil ikke alltid like alt. Nei. Så hvorfor prøve å Man tar jo aldri den hetta og snur, altså man gjør jo aldri det samme med en bok skrevet av en mann om disse temaene. Det er jo, det er så banalt å sitte og si det, for det er jo så, vi vet jo disse tingene, men jeg bare blir så lei av det. Mm. Hvorfor skal jeg sitte og prøve å forsikre folk om at jo, den handler like mye om menn. Ja. Ja, det kan godt være, og jeg har jo, altså, mannen min er kritiker og en god leser og også et klokt menneske, og han kjente seg jo masse igjen i, altså det regnskap i vennskap, ikke sant? Sånne ting man kan kjenne på enten man er mann eller kvinne, men han klarte fint å lese den uten å tenke at det gjaldt han som mann, på en måte. Ja. Og flere med han da, men å bruke han som eksempel. Ja, ja. At vi også blir veldig redde for å insistere, for å bare si at denne handler om... Rase handler om en mor, men det handler selvfølgelig om et menneske, men det er en mor som har hovedrollen i den boka. Mm. Og det kan jeg jo ikke, det kan jeg jo ikke snakke meg bort fra. Nei. Nei, for det er Helene Uri intervjuet jo deg. Ja, det var hun det jeg tenkte. Mente jo, hun prøvde å si at hun syntes den var kjønnsnøytral. Ja, nei, det skjønte jeg. Og jeg bare... Ja, jeg skjønner at hun har lyst til å si det. Ja, jeg tror hun hadde lyst til det. Det er klart man har lyst til å si at... Og det er ikke sånn at... at som du sier da, hvorfor i all verden skal ikke menn lese den? Fordi forhåpentligvis at de kanskje være litt nysgjerrige på hvordan dette fungerer mellom oss. Så det er ikke sånn at dette er en bok bare for kvinner, men sett opp sånne klistrelapper kanskje på bøker. Denne gjelder også menn på alle bøker som er skrevet av kvinner. Ja. Det hadde vært fint, for da hadde vi liksom... vært på den sikre siden. Bare for kvinner, faktisk, denne, ja, da. Men denne er bare for kvinner. Og denne her er... Den er for deg som er opptatt av ilandsproblemer. Ilandsproblemer. Ja. Og kvinneting. Og bare for kvinneting. Ja. Jeg husker når jeg vokste opp, så var jo noe av det mest interessante. Jeg drev jo og leste alle disse mannlige, hippe forfatterne, fordi jeg var så nysgjerrig på hvordan fungerer disse rare mennene der borte, eller guttene var det jo da, ikke sant? Ja. Hvordan er de der? Jeg skjønner ingenting av hva som skjer oppe i hodet der. Og så leste jeg jo, og så var det jo det slående og veldig triste med altså, alle disse Beatles og hvite niggere som var liksom på den tiden, var jo at disse kvinnene var jo virkelig ikke veldig interessante i deres liv. Altså, de var ikke så veldig opptatt av dem, annet om at de var liksom forelsket i dem som en sånn fenomener der borte. Ja. Men jeg som jente var jo interessert i å finne ut av hvordan er det dette hodet er, det der borte, som ikke jeg skjønner er. Mm. Jeg synes det er så trist at altså, alle dere menn, altså, hvorfor er dere ikke interessert i å finne ut av? Men heldigvis er jo mange det da. Vi er på vei. Men veldig mye å gå på. veldig mye å gå på. Og det handler også da om hvordan man skal, ja, hvordan lanserer man en bok, hvordan lanserer man et album av en kvinnelig, altså hvordan lanserer man ting som er laget av en kvinne, og hvorfor insistere på at det gjelder alle mennesker i hele verden, hvis det, ikke sant? Ja, ja. Det må vi slutte med.
Men skal vi snakke litt om mine venner også? Vi har jo snakket om rase. Altså, ja. Ja, jeg trenger, altså jeg innbiller meg at de fleste som hører på vet, liksom, vet har sikkert lest den. Det ikke sikkert jeg tror Kanskje ikke det. Kanskje man skal si noe om hva den ja. Handler om. Ja. Vær litt snille med folk. Ja. Kan ikke du si hva du synes den handler om? Er? Oi, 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 oi. Altså, og det kjempevanskelig. Altså, i ytre sett så handler det jo om et veninneforhold som, jeg vet ikke om det går helt i dunken, men det på en eller annen måte et slags oppgjør og at den ene på en eller annen måte dumper veninna si. Mm. Eller kanskje ikke, jeg vet ikke helt hvordan det blir til slutt, kan gå til at de blir venner igjen, og at det bare er en sånn dupp og rett, og det bursdagen hennes 40-årsdagen hennes og i det hun da har hatt dette oppgjøret, voldsomme emosjonelle oppgjøret med venninna si uavhengig av om dette har skjedd på ordentlig eller om det hun har vært dette har vært vondt og vanskelig kanskje hatt en litt dominerende venninne muligens har følt seg litt tråkket på eller noe nå bare tolker jeg selvfølgelig så kommer hun da lang ikke til dette her på en fin måte men jeg bare, ok, så kommer hun da hjem til seg selv og opplever en overraskelses surprise party med alle de veninnene hun har hatt opp igjennom er det 23 eller er det ganske mange veninner hun har hatt opp igjennom er veldig mange som hun da har i perioder av sitt liv hatt nære relasjoner til og når alle de møtes på en gang så er det litt vanskelig og altså da kommer alle disse personlighetene hennes på en eller annen måte bli merget inn i denne settingen som hun er i utgangspunktet ganske kjør og fucka og så kommer dette. Og så er det jo da en fest fra helvete hvor altså, de tingene som man ikke pleier å si, de blir sagt i sånne type taler. Mm. Altså, og så er det jo en ordentlig sånn, altså den er så deilig å lese, altså, du har så bra rytme i språket, og du har valgt å ikke ha punktum. Jeg har ett på slutten. Ja, yeah. Og etter den siste fine... Yeah. Ja, nettopp. Jeg kanskje ikke skal røpe det? Nei, jeg vet ikke. Nei. Eller, ja. Det stopp. Ja, nettopp, nettopp. Men ja, det var veldig godt. Jeg synes det var veldig godt oppsummert. Eller, ja. Og det er jo, igjen da, som jeg snakket om i starten, det er de der umulige samtalene. Og det opplever jeg jo at det er det særlig driver med når jeg skriver dramatikk. Da. At det er en sånn type måte å snakke på som er... Nesten, man kan si at det på et sånt metanivå, men fordi at man snakker på en måte som ikke mulig. Altså hvis man står overfor et annet menneske, så det ikke mulig, fordi at man har sperrer, og man har respekt. Jeg ville ikke klart å snakke sånn som de menneskene i den boka gjør. Nei. Men jeg kunne gått rundt og mumlet til meg selv på gata. Jeg hadde så lyst til å gjøre det. Ja, og det er jo det er veldig... Og det, igjen da, den boken der, når det først løsna, og jeg fant den formen, og jeg lånte litt av et ungdomsstykke som jeg hadde skrevet og sånn. Ja, det har jeg faktisk her. Ja, og der er det jo veldig mye som løste seg da. Jeg tenkte at jeg kan kalle de personene som taler, jeg kan kalle dem ting, jeg kan gi dem roller og funksjoner. Sånn at de som reiser seg og holder taler heter jo sånn en som nesten har glemt en som forsøker å ta litt ansvar en som vil være en øde øy ikke sant? Ja. En som føler seg som en øy og en som gjerne vil være en ikke en elv, men altså noen som da snakker jeg kanskje litt om ungdomstikk igjen men at i det man da har sagt hva de heter og satt det som overskrift så sier det også noe om hva som da ga det meg veldig mye til det som skulle komme, da. Mm. Og de har en sånn blanding av liksom passiv-aggressiv måte å snakke på, og veldig rett frem, da. Så det var veldig fartsfylt og moro å skrive den, da jeg først, liksom, da det løsnet. Ja. Jeg stanger jo veldig, veldig mye rundt når jeg skriver særlig romaner, da. Bruker lang tid på ikke å skrive går veldig fort, men jeg kan skrive så mye dårlig før jeg liksom finner en form på det da og da går det gjerne ganske raskt fødsel i do, sier Rutt Lillegraven om min prosess
Åja, oh åja, oh ja, for da går det... Og det jeg sitter og klager, liksom, vi snakker mye sammen om å skrive, og, om livet, men mye om å skrive, og da det sånn, kan jeg gå rundt og klage og suttre og si at, åh, det går så dårlig vekk, nei, jeg klarer ikke, og jeg vet ikke hva jeg driver med for tiden, og sånn, og så tre uker etterpå, så ja, nei, da skal jeg gi et roman til våren, for å sette litt på spissen da, ja. Men at det men sånn, sånn er det jo for henne også, dette jo ganske, jeg tror det ganske sånn kjent prosess for flere, ikke ja. Alle, men flere. Men det litt sånn at det går, liksom, går rundt og surrer og surrer og surrer, og så til slutt så har jeg veldig mye materiale, men jeg vet ikke liksom, hvordan jeg skal forløse det da. Nei. Men når jeg da finner den måten som jeg for eksempel gjorde her, så gikk det jo ganske, da hadde jeg jo mye stoff å ta, så jeg ja. Holdt liksom å skrive ut det. Ja. Men hvorfor valgte du å ikke ha punktum da? Eller var det noe sånn? Det var vel ikke noe som kom fra starten, det var mer etter hvert at jeg så at det lignet en sånn langdikt i oppsettet eller i dramatikk, og når jeg skriver skuespill så bruker jeg vel heller ikke tegnsetning eller punktum så aktivt som jeg gjør ellers, altså, mm. men når jeg skriver replikker og sånn. Så nei, det var vel først og fremst den måten å sette det på, som, og til slutt så ble det bare veldig viktig for meg at det ikke skulle være noen, mm. det skulle ikke være punktum før hun var ferdig tenkt. Nei, liksom. Nei. Det jo uten å tolke for mye for de som skal lage teater eller film, så det jo det jo en slags dette kan, det var jo viktig at for meg at dette kunne skje fysisk mm. at det kan, jeg måtte lage meg en geografi i hodet ja, og se for meg tidsløp og sånn ja. Men det jo også en indre fest ikke sant? Ja. Man kan gjøre det på begge, man kan tenke på begge måter, men det viktig at jeg tror det viktig for både leserne og kanskje også de som skal se teater eller, ikke sant? At det mulig å gjøre noe annet enn bare å høre stemmer inn i hodet ja. Men det jo en ransakelsesprosess på en eller annen måte, begynner med drittsinne og ender kanskje litt mer forsont med noe da, ja. Uten å røpe for mye ja. Det jo et sinneutbrudd som på en måte spilles om og om igjen i den boka, eller en konfrontasjon som spilles om og om igjen i den boka med minskende kraft da ja. Til slutt så det jo noe ganske fint der kanskje likevel ja. Så nei, fordi det altså jeg satt jeg likte veldig godt at ikke, altså den formen du har skrevet det i altså ja, men jeg har jo jobbet også ganske mye med sånn lyrikk og poesi og det gjør man jo gjerne som skuespiller på en måte og undervist i det og sånn og det var så altså det er veldig lett altså det oppleves som en rant men allikevel ikke for det ikke noe sånn at du må gå fort på en måte selv om det ikke jeg føler at det puster selv om det ikke punktum mm. Men det kanskje noe med setningsoppbygging og sånn som bare gjør at det faller så naturlig hele veien, det så lett å lese det lett mm. å forstå det, det ikke noe sånn å, her kommer det, og dette vanskelig å få med Nei. Seg. I det hele tatt, så det veldig sånn, alle så tankene er tydelige, som, liksom. I og med at det satt som et skuespill, det deler store deler av det, mm. at det replikker, mm. ikke sant? Jeg snakker, og de andre snakker, eller alle snakker, og så kommer en og en taler ut av forsamlingen. Mm. Det gjør jo at man får jo pustepause bare i at det replikkvekslinger, at der slutter den ene å snakke, og så begynner den andre. Ja. Så det, nei, det var, til slutt var det bare like mye et formgrep og en sånn men det altså, avslutning, at det ene punktet vi skulle få lov å stå alene. Ja, nettopp. Mm. Ja, fordi altså, det kanskje, jeg tolker, eller altså, min opplevelse av det en sånn stream of consciousness feeling på det. Og den surrer jo og går. Den har ikke subjekt og verbal i alle setninger og punktum og store bokstaver. Den liksom ding, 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 ding. Mm. Det sånn litt den feelingen jeg fikk da. Mm. I hvert fall i de lange partiene hvor dette flyter. Ja, og de der talene, altså det jo noen av de som ganske lange, monologene, og der det jo litt sånn at den jo skrevet litt sånn som det ser, altså jeg har jo selvfølgelig gått gjennom tekst, men den skrevet veldig på den måten, etter innfallsmetoden, og digresjonene kommer inn, og ikke sant, så prøvde å følge en sånn tankerekke på et utgangspunkt de har for å si noe til denne vennen sin eller uvennen sin, eller hva man skal kalle det så, som liksom springer av gårde da i ting man kommer på underveis ja. Det er en veldig gøy måte å skrive på, det jo ikke alltid gitt at det blir så bra men
Men, og det var flere talere før, det, før ferdig bok, og det var, de var lengre, og de var, så det jo mye som har strammet inn. Ja, for det også ganske sånn, altså du jeg kan ikke bruke ordet gjerrig, men du lar teksten, veldig ofte så ville man kanskje ha gjort det enklere med å beskrive hvordan folk ser ut, og få en sånn, så her er det jo, du får jo, altså jeg synes jo at det er ikke noe vanskelig for meg å se de forskjellige karakterene når jeg leser det de sier, og det er ordentlig morsomt med altså, hva de heter, og altså, hvem, altså, en som vil være, altså du ser jo, jeg har møtt henne, og jeg har møtt henne, og jeg har møtt henne, og jeg trenger ikke å vite at hun har på seg sånne der yogabukser, eller at hun har, altså, men du unngår jo å gå dit, hvis du skjønner, du bare, du har veldig skrelt ned da, i tekst og form og tanker liksom. Ja, jeg tror jeg på en måte er interessert i, og jeg vet ikke om jeg tenker så bevisst på det når jeg skriver, men jeg ser veldig godt nå etter altså, både utviklingen fra de første romanene mine og Vær stille med dyrene og gjennom til dramatikken, at jeg tar jo bort, og mine venner da, den siste romanen, at jeg har tatt bort veldig mange byggesteiner som vi ville sagt utgjorde en roman. Mm. Men så er jo også romanformen en veldig åpen sjanger, altså det er jo, man kan jo nesten kalle det hva som helst, en roman, hvis man skal sette på spissen da. Ja. Så det er vel innenfor, hvis jeg tenker sånn, og er tro mot det jeg skriver, så ikke tenker så mye på hva slags form det skal bli, eller hvordan det skal passe inn i det jeg før tenkte var en roman, eller noe mer konvensjonelt da, det gir meg veldig stor frihet i hvert fall, at det, jeg tror jeg synes det har vært vondt å skrive, beskrive ja. Hvordan folk, jeg synes det har vært vondt fra jeg skrev den første romanen min, som jo en, som heter Avstand i annen, altså bare titlen er jo fiks liksom, da var det en sånn roman hvor jeg nærmet meg det å skrive roman, på en måte som jeg også fortsatt kan komme i skade for å gjøre, at jeg tenker, hvordan skal jeg tilpasse meg dette formatet? Hvordan er det en roman ser ut? Mm. Da jeg søkte på Vesterdals reklameskole for mange år siden, så var det sånn, hva skal jeg gjøre for å lage noe de vil ha? Mm. Og når jeg begynte å skrive teater, så var det også sånn, ja, ok, hvordan skal jeg skrive teater? At jeg liksom ikke kommer på før ganske langt ute i prosessen, at jeg kan jo bare prøve å gjøre det, prøve å bruke stemmen min og så se om det går. Ja. Men det tror jeg man trenger litt erfaring for å liksom stole på da, og finne ut da. Men jeg er ganske sånn, jeg har vært ganske uinteressert i å, etter at jeg hadde skrevet den første romanen, som er full av plott og beskrivelser og alt jeg ikke har noe av senere, da tenkte jeg, det skal jeg aldri gjøre igjen. Dette var helt jævlig, og jeg synes jeg skal ikke snakke den ned, for jeg er stolt av svenneprøven min, liksom. Men den er veldig ulik det jeg har gjort senere. Ja. Den er veldig ufri og flink, tenker jeg at den er, liksom. Ser, godt skrudd sammen roman. Ja. Men det er veldig, jeg er veldig stolt av at jeg har slått meg så fri, da, fra etter hvert. Og vil på en måte fortsette å prøve å gjøre det. Jeg vet ikke om alt kommer til å se ut som en sånn hybrid mellom drama og roman. Det kan godt være at jeg dyrker romanformen i større grad i neste bok, men jeg, der også må jeg bare finne min måte, liksom. Mm. Den måten det stoffet skal se ut på, som jeg skal drive med. Og jeg vet ikke hva det er enda, jeg har ikke begynt på noe nytt nå. Men du har altså vært husdramatiker på Dramatikkens hus i ganske mange år, er det ikke? Ja, de har sånn støttekontakt for meg. Ja, altså, ja, de er fortsatt kanskje, eller altså... Jeg er der ute i året her. Ja, for grunnen til at jeg fikk det stykket her var jo Line Rosvold, som jeg tok kontakt med, ja. Fordi jeg skulle sette opp på Vesterhals, og så ville jeg fryktelig gjerne at hun skulle sende meg noen stykker, og så leste jeg dette her, og så hadde jeg så lyst til å sette det opp. Mm. Og så fikk jeg ikke lov. Hvorfor ikke det? Fordi det var en annen regissør som hadde førsteretten på å sette det opp, tror jeg. Eller det var vel, de kunne ikke gjøre det før, det er jo skrevet for den unge scenen. Ja, det var det. Så de måtte få lov til det. Det her var før du, så ja, jeg var sånn, kunne ikke jeg få lov å gjøre det? Bare, nei, du må vente, du må nok vente. Ja, det var nok derfor, for det er... Og jeg tror ikke det var noe, jeg skjønte grunnen, det var sånn, ja, jeg skjønner det, dere har jo laget dette her til noe, liksom, så kan ikke jeg bare kuppe
slippe det mm. før dere har fått lov å jobbe med det, liksom. Men jeg hadde jo lyst til det, da. Jo, fordi, altså, hvordan har det... Altså, i og med at du har jo skrevet mye dramatikk. Ja, det har jeg faktisk... Altså, det kan jeg si nå at jeg har gjort. Nå har jeg skrevet mye dramatikk. Ja. Jeg har skrevet 4 helaftenskuespill har jeg skrevet nå, og 2 enaktere ja. Siden høsten 2017. Ja, nettopp. Mm. Ja. Så det føles som om jeg har liksom funnet, ikke en form da det blir feil, men jeg har funnet en sjanger som kommer litt sånn overraskende på meg at jeg trives så godt i, og en verden som jeg trives så godt i. Da mener jeg ikke sånn å omgås altså, i verdenen, men den måten å jobbe på da. Mm. Og det kommer nok, hvertfall foreløpig, bankebordet lettere til meg enn å sette meg ned og skrive en ny roman, liksom. Ja. Det veldig, og det har skjedd mye med skuespillene mine, sånn at det også gir liksom litt... Da får jeg jo lyst til å skrive mer. Det føles som... Ja, det Hvordan føles det når noen andre tar over teksten på den måten, liksom? Ja, det synes jeg veldig kult, da. Mm. Ja, det flott. Jeg blir veldig... Det sånn ut, hver gang jeg på en sånn særlig oppstart, eller første gang jeg hører skuespillere lese teksten min høyt, samme hva slags tekst det om den vond eller på en måte opprivende, så er det... Så blir jeg blir helt sånn ukontrollert rørt eller bevet eller annet. Jeg vet ikke hva som skjer, men det er så heftig å oppleve at noen andre tar teksten til seg og liksom på dypeste alvor skal jobbe med den da. Mm. Og noen ganger så kan jo tekstene mine føles for meg, og jeg vet hvor fort noe av det skrevet. Altså det er gjennomarbeidet, det ikke det, men det sånn... At det føles så vilt da, når noen skal liksom lage en produksjon av det, som jeg liksom tenker at ja, men det var jo bare noe jeg skrev i en sånn øyeblikkstank, altså bevisst. Ja, det gikk så fort det der. Ja. Men det jo ikke hele sannheten selvfølgelig, det jo til slutt en gjennomtenkt helhet og sånn, men det kan være, ja, det synes jeg er veldig sterkt å oppleve da, at... tekstene får lov til å vokse seg større. Det jo det de får. Mm. Ja, du tenker ikke noen ganger, nei, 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 nei. Nei, nei, nei. Det er helt feil. Hovedord, eller rett og slett. Men jeg har ikke sett så mange poenger, at jeg har hatt mange tekster, jeg har skrevet mye, men jeg har ikke hatt så mange oppføringer enda. Det mye som skjer nå, og fremover. Ja. Men det i Danmark, og ting i produksjon. Eller er det ikke altså, i Frankrike, eller? Jo, i Frankrike. Altså, det skjer veldig mye med mitt forrige stykke, eller det som kom nå på Gyldendal, men som har urpremiere nå om noen uker. Det begynner i Østfold. Der har det skjedd veldig mye med teksten i Frankrike, og den skal også bli en oppsetning der neste år, men før den tid så har det jo blitt, ja, i går ble det sendt på fransk, vi kan godt si fransk P2, men de mye større da, så det vel vi som heller der, ja. Norsk-fransk kultur, som kanalen heter. Så i går så satt jeg og hørte deler av mitt eget stykke på direkten på fransk radio da. Ja. Utrolig kult. Det må være veldig gøy. Ja. Og så skal det leses, den samme teksten skal også da leses, altså ikke fullproduksjonen, leses høyt på Comédie Française, som ja, Nationalteatret i Paris. Ja. Det er jo helt sånn, jøss, hva skjedde der? De liker, det er et eller annet med Frankrike og norske dramatikere da. Ja. Og de, ja, det er veldig gøy. Og så er det den ungdomsteksten, den var jo stakkars, den skulle jo jobbes med i fjor i hele landet, i forskjellige grupper, men det gikk jo veldig dårlig for mange av gruppene. Ja. Hvis ungdommen ikke var i samme kohort, eller ja. Nei, så den fikk til slutt oppføring ved Rogaland Teater da. Ja. Det har jeg sett, og det var utrolig fint. Ja. Men det er jo, altså, det er jo så nydelig tekst, altså med tanke på identitet da, altså å være ung, og jeg likte den jo så innmari godt, jeg ble jo frelst bare første, altså er det ikke jeg også en annen, altså det er bare der så vant du jo You'd Sad Me at Hello, holdt jeg på å si. Du altså, og en annen, jeg kom inn helt på slutten. Er, ja. Ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja, sånn var det. Og så er det så morsomt. Det er veldig, veldig morsomt. Jeg synes det var så nydelig det stykket. Og jeg vet at du har jo snakket om at inspirasjonen til noe av formen her altså begynte der, liksom. At det er greia. Og det er jo flere scener som går igjen. Så det er jo også da veldig morsomt at mine venner skal bli
dette, mine venner, føles jo som en roman som har lånt veldig mye av teaterstykket, men som så da skal bli et teaterstykke igjen, gjennom Riksteatret. Så jeg føler at jeg har fått veldig mye ut av, ja, det, jeg føler av og til at jeg har lurt noen litt der. Men de vet jo om disse tekstene, så ja. Men det, for det gøy, for det blir jo nå da teater på Riksteatret, og så skal det også bli film. Nuvo Hodny og Pia Kjelta som er, de kjøpte jo rettighetene før den kom, altså før boken ble utgitt omtrent, altså. Ja, de var friske i frasparket der. Jeg prøvde jo nesten å advare Pia litt. Pia Kjelta, hun tok kontakt med meg, og jeg tenkte at hun hadde hengt seg litt opp i forlagets baksidetekst da, som, hvor det står, det kan jo høres ut som den er veldig sånn handlings, altså det står at, ikke sant, overraskelsesfest fra helvete, og det er jo liksom, det er jo en sånn en god pitch, vil jeg si, ja, den setningen. Og jeg tenker at man lett kan tro at det er en bok, at det kanskje er mer sånn, ja, at det er en mer tradisjonell form eller sånn da. Så jeg sa til henne, ja, vær så god, du kan lese. Og så tenkte jeg, hører ikke noe mer fra henne. Men, og jeg har jo ikke vært overrasket egentlig at det blir teater, selv om det er veldig hyggelig at det er Riksteater som skal gjøre det, så blir jeg, det er ikke så, det er liksom ikke så overraskende, fordi at det så jeg veldig godt for meg. Ja, det er ikke så vanskelig å visualisere. Nei. Man kan se for seg, og altså man... Men at noen vil lage film, fordi det er på en måte... Det er filmatisk, men det er også ikke filmatisk. Altså, man må ta så mange valg i... Hvor langt, ikke sant, så skal man faktisk utøve vold? Liksom, skal man gjøre noe ut av den voldsfantasien, eller skal man... ja, det er mange sånne indre ytre valg å ta der da, og så tror jeg at uten å foregripe begivenhetene, og de har ikke fått kommet så godt i gang enda, fordi de har jobbet med andre filmer, men jeg vet at det er man må nok bygge litt mer karakter, man må nok bygge litt mer rundt. Teatret kan lene seg på teksten, og egentlig bare klippe i teksten, ja, faktisk, mens film må gjøre noe mer, og kanskje i større grad være basert på boka enn direkte klippet, for det er jo, ikke sant, det er god teatertekst, og den ligger godt i munnen og så, men det er også noe som blir noe for, litt for litterært, kanskje, hvis man skal gjøre det. Ja. Man kan ikke bare ta den boka og løfte den over på en film, nei, tror jeg. Nei, jeg driver også, og altså jeg har diskutert det her med andre veninner som skriver, hvordan gjøre om dette her til film, og da har jeg veldig ofte endt opp med at jeg liksom, det må være noe som er en kontrast til denne teksten, eller et eller annet, noe mer som gjør at den får en sånn, blir lyst fra litt flere sider, eller noe som gjør at det kan, da får hodet mitt, da ligner det på en film i mitt hode på et eller annet vis da, at du belyser tema fra litt flere sider, eller men dette her er jo ikke, dette her får de finne ut av. Men, ja, ja, fordi man vil jo ikke... Ja, har du snakket altså, om den teksten, eller mente du sånn generelt jeg, roman, altså, jeg, det å gjøre om en tekst? Konkret har jeg en venninne som har skrevet en bok som hun har lyst til å gjøre om til ja, film. Sånn, ja. Og da var det sånn, så kom jeg med liksom tilbud, eller liksom tanker rundt, altså hvordan kan dette bli en film uten at man liksom gjør det på den dumme, enkle måten, at det skal være, allikevel være en kunstnerisk tekst og en berik, altså... Ja, nei, ja, men altså, det var et konkret eksempel, men dette her... Jeg har stusset litt ved at du tenkte at du bruker tid på å diskutere den boka mi, men hvordan noen andre skal gjøre det. Ja, det må de finne ut av. Vi kan ikke hjelpe dem i det. Nei, det kommer de helt sikkert til å finne ut av her. Det tror jeg kan bli fint. Jeg tror det er i de beste hender der, altså. Nei, det gleder jeg meg til. Men skal vi da si takk for i dag, kanskje? Ja, takk for i dag. Det var veldig fint å være her. Veldig, veldig hyggelig å prate med deg. Tusen takk. Escape Pod.